Det så mye røyk. Jeg trodde vi var kjørt gjennom det nå, det var derfor jeg tok klokka fem. Nei. Det var noe småpjatt. Patrik, hva du synes? Ja. Du må kjøre turen så langt. Hva føler de nå? Han kan flytte seg. All right. All right. Åh, vi har ikke rent lite bagasje med oss. Hvor mye var det vi fant ut? 300-400 kilo? 500 kilo bagasje. Ja, det ikke bare bagasje, det med oss. Ja, ok. Vi passasjerene veier 190 kilo til sammen, alle tre. Så det der veier litt over 300 kilo. Ja.